Siden jeg var helt liten, pleide mamma og jeg å be aftenbønn sammen og synge nattasang. Da jeg ble sånn 11-12 år og begynte å legge meg selv, så oppdaget jeg at hvis jeg ikke ba kveldsbønn før jeg la meg, så fikk jeg ikke sove. Og faktisk, til denne dagen så har det blitt sånn at jeg må legge dagen fra meg og be for å få sove om kvelden. For tiden studerer jeg ledelse, og for ikke lenge siden så snublet jeg over en undersøkelse som ville undersøke effekten av refleksjon. Så på et callcenter så fikk 100 ansatte beskjed om å logge av et kvarter før de var ferdig hver dag og reflektere over arbeidsdagen. Hva hadde gått bra? Hva gikk ikke bra? Mens 100 andre ansatte fikk beskjed om å fortsette som før. Da en måned var ferdig, hadde de som reflekterte et kvarter hver dag solgt for 23% mer enn de som ikke reflekterte. Å legge fra meg dagen før jeg sovner, gi meg anledning til å takke Gud for det jeg har som er godt. Det gjør meg til et mer takknemlig menneske. Denne påskeuka ber jeg for dem som har gått i døden før oss, og takker for dem vi fortsatt har her. Hver kveld denne uka deler jeg et vers fra den salmen som var min nattasang da jeg vokste opp. Den dag du gav oss. Tredje verset går sånn her. Se over land og hav og øyer. En dag går frem i ubrutt rim. Og folkene på rad seg bøyer. I takk for alltid nye ting. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.